Hei, velkommen tilbake igjen. Her har vi en helt ny film som kom ut i 2009. Og den filmen heter Tomme sønner. Veldig bra komedie. Norges beste komedie, synes jeg. Den er veldig fin. 11 års grense. Burde vært 15, synes jeg. Den er bra. Mange kjente personer med fra Norge. Fra dem. Det er samme folkene som lagde Død snø, lager den her. Det er samme produsentene. Denne filmen bør du se. Etterkomning av Død snø. Denne filmen, prøv den. Og... Motherfucker.